Velkommen til Sofaprat. Dette har jo vært et mediasirkus uten like, og endelig så det snart ferdig. Så jeg tenkte jeg skulle begynne med det mest åpenbare spørsmålet. Hvem vinner? Der, kanskje? Donald Trump vinner, selvfølgelig. It's rigged, it's rigged, it's rigged. It's rigged. They fixed the microphone, selvfølgelig vinner han også. Det viktigste grunnen til at Donald vinner jo selvfølgelig det at målingene skjeve, ikke sant? De prøver å rigge hele systemet sånn at det virker som han ikke skal vinne. Det en del av riggingen. Han mobiliserer nå vanvittig mye folk som ikke har vært engasjert tidligere, og de kommer til å gå ut i massevis. Altså, jeg tror det mulig at Donald kommer til å vinne med en landslide. Men hva sier tallene? Altså, tilfeldig at mikrofonen til Donald Trump blir kuttet på debatten, og at mikrofonen din blir kuttet, kanskje det ligner i at det rigged. Men nå sier ikke jeg at Hillary Clinton har tapt Nevada allerede på grunn av at det rigged og redd for Donald Trump. Det har han gjort fordi at forhåndstemmingen tiltaler til at han har tapt der allerede. Tallene sier noe litt annet enn det lysglimt sier, kanskje ikke noe overraskelse. Men som man visste i sted, så Trump og republikanerne sin vei til 270 valgmenn trang. Det betyr ikke at det ikke kan skje. Det noen myntkast i noen spesifikke stater unna Trump vinner. Det betyr ikke at han favoritt i stedet. Han nødt til å vinne alle de VIP-statene som ikke en del av Hillary Clinton sin brandmur. Det helt 50-50 i Florida. Veldig 50-50, om ikke kanskje 55% sjanse for at Hillary vinner i North Carolina. Han har små ledelser i Iowa og Ohio. Og så han nødt til å vinne kanskje andre valgkretsen i Maine. Tap Nevada, som jeg sier. Og så må han finne en av Hillary Clintons delstater. Og det der det blir vanskelig. Republikanerne skal alltid gå inn i siste uka og vinne Pennsylvania eller vinne Wisconsin. Og det skjer aldri. Og det en grunn til at det aldri skjer. Så jeg blir overrasket hvis Trump gjør det. Men at målingene tar feil favor Hillary Clinton er ikke umulig. Men det i så fall ikke gjort systematisk. Men vi nå i det tidspunktet at det så jevnt at en målingsfeil på en 2-3 prosentpoeng kan gjøre forskjellen til at Trump vinner, og det absolutt ikke umulig. Ja, og Hans, du snakket jo i innledningen din om alle disse løgnene, og på en måte, jeg savner litt noen argumenter for hvorfor man skal stemme for Trump. Har du lyst til å snakke litt om det? Altså, det jo ingen som vet hva Trump faktisk kommer til å gjøre, da. Så for meg så ikke det spesielt viktig. Jeg for Donald Trump fordi vi får avdekket de strukturelle løgnene. Og for meg, og det, altså jeg sier dette selvfølgelig for å showe litt, men det ligger veldig mye i det, fordi at the end of the day så kommer Trump til å få en administrasjon som kommer til å balansere han veldig mye. Det klart at han kommer til å gå ut med sine utspill og så videre, men det kommer til å bli veldig godt balansert. Men med Trump, både i valgkampen og som president, så kommer det til å få vanvittig mange konfliktlinjer som kommer til å bli diskutert sønder og sammen. Det vi har sett nå av ting som avdekket i det amerikanske samfunnet, de nærmeste 4 årene, så det kommer jo bare til å rase fra hverandre hele dette svære scaffoldingen som de har laget opp gjennom alle år. Det kommer til å bli fantastisk å sitte og se på. Bare bring out the popcorn, sier jeg bare. Ja, og George, du jo amerikaner. Hva skal til for at Trump skulle blitt en kandidat du kunne stemt på? Altså, problemet mitt med det Hans-Jørgen sier og Trump-tilhengene sier jo at ja, kanskje Hillary Clinton ikke det beste som finnes, men det betyr ikke at man skal ta hva som helst i stedet for. Det det som litt problemet. Trump kunne vært et genialt konsept. Han rik, han trenger ikke å tie om noe som helst. Det det som litt av både fordelen og ulempen med han at han kan si hva som helst, for han ikke redd. Han har masse penger. Han har makt innenfor sin egen verden. Han ikke redd for noen. Men som konsept hadde det fungert hvis han ikke hadde lagt seg ut med alle andre velgegrupper.
altså utenom hvite rasistiske menn. Altså det er ikke noe suksessoppskrift å gå til valg på å bare appellere til dem. Hvis han hadde faktisk ant noe om hva han holdt på med, hvis han skjønte noe som helst om politikk, han har jo ikke gitt noe indikasjon på det. Hvis han hadde hatt mer integritet enn alle politikerne han kritiserer hele tiden, og hvis han hadde vært ikke bare politisk ukorrekt, men upolitisk korrekt, da hadde han hatt et genialt konsept, fordi da hadde mange velgere gått til han, for da hadde han vært et reelt alternativ til dette systemet mange føler jobber imot dem hele tiden. Ja, altså, det virker jo som at dette presidentvalget ikke går så veldig bra, at amerikanere er egentlig ganske misfornøyd med sånn det har blitt. Det blir ofte omtalt som et valg mellom pest og kolera. Er dette det verste valget i USAs historie? Nå begynte vi ikke med de her målingene med hvor populære kandidatene er før 1980, men siden da så er det her de to minst populære kandidatene. Soleklart. Det er kanskje bare Jimmy Carter som stilte til gjenvalg, gjemte seg i det hvite huset i 1980 og ville ikke prate med noen, og torde så vidt å debattere Ronald Reagan, som har vært like upopulær som noen av de her to, og selv han var mer populær. Så det ligger noe i det. Det er kandidater som ikke forstår velgerne i det hele tatt. Hillary Clinton tar jo bare penger fra hvem som helst og lyger om så mye som mulig, og det er jo ikke rart ingen liker henne, og Donald Trump, han trenger vi ikke å si så mye mer om. Men det er klart at blir Hillary valgt, så vil jo systemet bare, for alle insiderne vil jo da bare puste lettet ut, og så vil de bare gønne på videre med all korrupsjon og all inside og alt hva de holder på med. Så på sånn sett så vil jo da det ikke være det verste valget noensinne. Da vil, det vil jo på en måte business as usual, og det fortsetter, det blir bare mye, mye, mye verre. Det er jo først hvis Trump vinner at dette her virkelig blir et jordskjelv. Ja, fordi hva kommer til å skje om Clinton vinner? Hva er realiteten amerikanere møter hvis de våkner opp med Clinton som president? Da er det jo sånn som han sier her, at det aller meste bare fortsetter som før. Det er jo neste periode av Obama, egentlig. Altså, Obamas periode er jo egentlig ikke Obama, det er mange aktører som ligger under her som egentlig styrer det som skjer. Det er mange, mange rådgivere og alle som jobber innenfor de forskjellige etatene, de sitter jo der og har jobb hele livet sitt egentlig, og det er de som egentlig styrer det meste av det som skjer. Så har man politikerklassen på toppen som skriker litt i media og skal styre litt retningen av hvor politikken skal gå, men i det store hele så er det en ganske konservativ retning, ikke sånn politisk sett, men man er veldig forsiktig i det store hele, og man går ikke for mye den ene og andre veien, og hvis Trump kommer inn, da blir det en radikal who knows what happens situasjon, men som hadde vært kjempeflott hvis ikke det hadde vært Trump som var kandidaten, hvis det var en annen kandidat som faktisk visste hva han skulle og kunne utfordre alle disse systemfeilene. Men det måtte være han. Det var ingen andre som kunne gjøre det. Det er det folk ikke helt får med seg. Man drømmer om en eller annen sånn idealkandidat som ikke finnes. Du har jo Ross Perot i 1992. Det har vært andre kandidater. Ja, altså, det må ikke være Donald Trump, ikke sant? Trump er Trump fordi Trump er Trump, ikke sant? Det er ingen andre som kan være han. You can't argue with that because you can't argue with that. Men det du sier er egentlig korrekt, og grunnen til at det er korrekt er på grunn av presten. Fordi den eneste kandidaten som kunne klart det Trump har klart, er Trump. Fordi han har jobbet innenfor media i mange, mange, mange år med TV-programmet sitt, og han er venner med alle disse pressefolka på bakrommet. Han kjenner jo alle sammen, og de koseprater med han, og det har de gjort i mange ti år. Og han skjønner tydeligvis hvordan media funker. Han skjønner hvordan han skal få oppmerksomhet hele fuckings tida. Altså, hva som helst, han kan tyte ut med hva som helst, og så er han på nyhetene hver kveld. Så ja, det måtte være Trump, men det er på grunn av hvordan pressen vår fungerer, og det er kanskje den ene store lærdommen jeg synes vi skal ta fra alt sammen, og det gjelder ikke bare USA, det gjelder også i Norge, at
Hvis vi fortsetter med pressen som de holder på nå, så er det dette her som kan bli resultatet. Jeg tror ikke Trump vinner på tirsdag, men han kunne ha gjort det, og da kanskje vi skjønner at oi shit, nå må vi faktisk gjøre noen endringer med hvordan dette her funker. Og spesielt hvis han vinner, så sier han jo helt eksplisitt nå at da skal han knuse disse establishment-mediene. Og det er viktig altså. Han kommer til å nekte de adgang til pressebriefingene i Hvite Hus. Han kommer virkelig til å jobbe for å knuse dem. Og det, hvis han da blir president i 4 år nå, så håper jeg da at disse mainstream-media er bare bort i løpet av 4 år. Og da må vi bruke anledningen også til å fjerne NRK og TV2 og den søpla hjemme også. For det blir en fantastisk anledning til å snu på hele mediebildet. Nei, men virkelig på alvor altså, å sette media opp mot veggen og kreve av de en redelighet på en helt annen måte enn man gjør i dag. Ja, og spoiler alert, det skjer ikke. Neste spørsmål. Så tenkte jeg skulle minne folk om at det lov å skrive seg opp på tallliste hos Mathias der borte. Og så skulle vi tilbake til dette her med Trump da. Så hvis han ikke vinner, så har han jo sagt at han, om han vil på en måte gi fra seg makten på denne fredelige måten som er vanlig, så han har jo har ikke sagt at han skal gjøre det. Hva slags signal sender det til Trump-supporterne, og hva kommer de til å gjøre hvis han ikke vinner? Jeg synes det helt fantastisk at han utfordrer også der. Kjempebra. Den amerikanske konstitusjonen sier helt tydelig at man skal passe på for fiender, yttre fiender og indre fiender. Og det systemet slik det blitt rigget opp nå, med det skattenivået for eksempel som amerikanerne har nå, altså George Washington hadde jo sagt revolusjon med en gang. Altså det er så rigget, og det er så feil. Når skal nok være nok liksom? Når skal man sette ned foten og si at man skal reagere på dette her? Før eller senere, altså kanskje tiden for en ny revolusjon er nå. Why not? Hva tror dere? Siden jeg har familie i USA, så vil jeg helst ikke at det skjer. Jeg er faktisk litt nervøs for hva som kommer til å skje. Ja, jeg er helt ærlig på det. Jeg er ikke den som går ut og kjemper i gatene. Jeg er ikke det, altså. Men heldigvis så jeg er jo litt nervøs for hva Trump-velgerne kan finne på hvis ikke, altså de kommer ikke til å vinne, tror jeg. Men jeg er litt nervøs for det, men det eneste som jeg på en måte jeg får litt roen i meg av er at disse hvite mennene som støtter Trump er jo de som er feigest til å faktisk gå ut og slåss og gjøre ting. Det er jo de. Men de er jo det. Og det er det eneste som jeg på en måte klarer å få roen inn i meg, at det ikke blir revolusjon da. Det som sies om hvite menn er jo det at de er snille og greie helt til de ikke er det lenger. Henrik? Ja, jeg synes jeg litt mer avslappet til det med at det blir revolusjon. Det skal alltid være revolusjon. Bernie Sanders var en revolusjon. Ron Paul var en revolusjon. Det var en revolusjon i kommentarfeltet. Den kom aldri lengre. Det var hvite menn som... Ja, og det var alltid de som ville ha en revolusjon. Men det kommer ikke til, jeg tror det kommer til å gå greit. Han kødda mye med det. Han sier ting som at jeg aksepterer bare valget hvis jeg vinner. Og han sier det med et smil. Han har sagt mye i løpet av denne valgkampen som har vært... Akkurat han går på den fine linjen mellom hva som er kødd og hva som er seriøst når det begynner å bli litt alvorlig. Jeg tror de kommer til å komme seg ganske greit igjennom det. Det ser også ut som at folk som prater med de her Trump-supporterne på bakken, de er ikke like revolusjonære som det ser ut som når de roper lock her up og så videre. Så grunnloven er skrevet av folk som er ganske smart. James Madison, Alexander Hamilton, de har satt en del bremseklosser på hva Trump kan gjøre utenfor det hvite hus og i det hvite hus. Så det kommer til å gå helt greit. Det var da endelig godt å høre. Så hvis vi ser bort ifra sånn type typiske medieoverskrifter, da, sånn type skandalene og alle uttalesene til Trump, og hva er egentlig fanesakene til disse to kandidatene? Jeg føler jeg har ikke fått det godt nok med meg. Make a bear. Altså, for Hillary så er fanesaken krig og blod. Det skal renne blod i Midtøsten for Israel, som har daler liksom stå bak og manipulere det. Og fanesaken for Trump er Make America Great Again. Skal vi svare på spørsmålet? Gjerne. Altså, Hillary Clintons sak er jo mer å videreføre førsel av Obamas politikk. Veldig moderat på at hun vil holde helsepolitikk og så videre gående den veien det allerede har gått. Ingen av de har noen plan for å gjøre noe med underskuddet, for eksempel, som er enormt. De har en gjeld på over 20
trilliarder, det vet ikke hva den norske versjonen av det en gang. Billioner. Billioner dollar. Ingen av de har noen plan med å gjøre noe med det, for eksempel. Hun vil kutte litt skatt for middelklassen, økt den for de rikeste, for eksempel. Og som han Lysgren kanskje prøvde å si, jeg vet ikke, så i hvert fall utenrikspolitikken en forskjell med de to kandidatene. Hun vil inn og sette opp blokader i vår alles Aleppo, hva enn det for noe. Og styre litt der, mens Trump vil holde seg unna, for eksempel. Og Trump vil gi rom for Putin i Østeuropa, og Clinton vil sette press i Østeuropa, for eksempel. Jeg ser ikke hvorfor du skal pakke dine så pene ord. Hun vil ha krig, hun vil ha blod. Jeg ikke nødvendigvis uenig i det, men selv om jeg kanskje ikke ville sagt det sånn. Men si det da! Ok, jeg kan bryte inn her. Altså, Hillary, hun vil føre en USA i retningen av europeisk politikk i det store hele. Altså velferdsstat og så videre. Det er der demokraterne vil ta USA. Mens Trump har lyst til å gå inn og røske opp alt. Det er stort sett det hans kandidatur går ut på. Ja. Det er en veldig god anledning å gjøre det akkurat nå, da. Det er jo på en måte relativt fredelig i verden, tross alt. Vi har internett, vi har alternative medier og røske opp i alt. Hvis du skal gjøre det en gang, da. Det er bedre å gjøre det nå enn for 10 år siden, for eksempel. Jeg tror det er en god tid å gjøre det på nå, fordi at nå har vi nådd på en måte apexen av hvor lite folk som Hillary Clinton er i kontakt med arbeiderklassevelgere som støtter Donald Trump. Vet nesten ikke hva de velgerne bryr seg om i det hele tatt, bryr seg nesten ikke om de velgerne i det hele tatt. Problemet er jo at de her Trump-velgerne har hatt type industrijobber som har blitt sendt ut av USA. Og de jobbene kommer ikke tilbake, fordi USA og Vesten skal ikke ha de jobbene, for vi har ikke råd til å drive på med sånt. Så det er på en måte, jeg føler, en slags overgangsfase hvor Trumps velgere har mistet de jobbene, fordi vi har ikke råd til å produsere sånne ting. Vi skal gjøre med teknologi, og vi skal gi service, og så videre. Så jeg føler at det er en overgangsfase, de velgerne kommer til å dø ut etter hvert av alderdom, eller bli pensjonister og så videre, fordi, og da kommer det en ny, blir det en ny arbeidskraft som ikke kommer til å ha de samme kravene som det Trumps velgere har. Det er klart, det passer jo aldri å ha en sånn ordentlig opprøskning. Det passer liksom aldri med en skilsmisse eller en graviditet eller rydde hele huset, eller det passer aldri, men man må liksom gjøre det når det kommer, ikke sant, og da har du sjansen. Ja, for så vidt veldig enig. Er det noe kandidatene er enige om? Altså, begge vil knuse IS. Det er vel kanskje den nærmeste enigheten vi kommer til. Er de enige om hvordan? Militær blod i Midtøsten, var ikke snakk om noe sånt. Det blir vel det. Altså, begge partier har veldig berøringsangst for alt som gjelder med Medicare og Social Security. Så der er typisk som FRP i Norge, Trump, han vil styre unna og røre opp i det, fordi da begynner han å tråkke på sine kjernevelgere, eldre, hvite mennesker og menn og alt mulig. Ingen partier tør å røre opp i det, og det er dessverre var det Mitt Romney prøvde forrige gang å begynne å gå inn på og gjøre noen tiltak der, fordi det kan ikke overleve, det systemet kan ikke overleve sånn som det har holdt på. Og Trump-populisten, han har ikke lyst til å røre opp i det, og det har ikke demokraterne heller, så da bare fortsetter det, og da underskuddet vokser og så videre. Så der er det ene. Ja. Før vi går over til spørsmål fra publikum, så har jeg et siste spørsmål. Tror dere at denne valgkampen som har vært nå har satt et premiss for valg i fremtiden? Tror dere Støre og Solberg kommer til å føre en like dramatisk svertekampanje ved neste valg? Du kan jo kanskje lære noe av måten de har brukt internett på. Måten de har brukt sånne memes, og Trump har knust kandidater på en Twitter-aktig måte. For eksempel low energy Jeb Bush. Knuste Jeb Bush som den billa han var på Twitter, rett og slett. Og det ble plukket opp av media og ble en del av hele narrativet rundt han, at han var low energy og Little Marco og alt det der. Den måten de valgkamp på er noe som Trump har vært på en måte en pioner av, å på en sånn hashtag-aktig måte med Crooked Hillary og så videre. Det var det jeg advarte om i stad. Det her gjelder ikke bare USA, det gjelder også Norge. Pressen er nøkkelen i det hele her.
synes i hvert fall jeg. Og man kan lett få sånne tendenser her i Norge også. Man har begynt med partilederdebatt. Det er ikke ille i seg selv, men avhengig av hvordan man gjør det på, så kan det lett bli en sånn drittslengingsopplegg som det har vært nå i USA. Og man må også være veldig varsom med å bidra til at den ene skal skrike over den andre og si altså Trump sier masse drøye ting, og så får han masse belønning for det i form av gratis PR og omtale. Og det, sånn ser man også tendenser til her i Norge med fremtredende FRP-er og så videre, at media hisser seg veldig opp over ting de har sagt og vrir det om til noe helt annet enn de sa, og så får de masse oppmerksomhet, og så får de sympati fordi man går for langt, og så det er akkurat det samme som har skjedd med Trump. Og da er det eneste som vinner er Trump og media, eller altså disse fremtredende FRP-erne og media. Media vinner fordi de får masse klikk, de får masse lesere, de får masse oppstyr, og så vinner de som man egentlig prøver å angripe, fordi de får masse oppmerksomhet. Og da, ja, det er jo ingen av oss som vinner på det, det er bare de som vinner på det. Det er veldig alvorlig, så tror jeg dette er det mest ekstreme valget vi kanskje ser i vår livstid. Fordi for på begge sider nå så gjør dette her så ekstremt vondt i hele etablissementet, både på demokratene og på republikanernes side, at begge de leierne kommer til å jobbe ekstremt hardt for å få mye mer kontroll på dette her om 4 år. Det kommer til å være mye mer sivilisert. De kommer til å sørge for, republikanerne kommer til å sørge for at det aldri blir mulig for noen som Donald Trump å stige opp i graden igjen. De kommer til å reorganisere seg for å sørge for det. Og også i demokratene så kommer de til å vette ut, da, så de kommer til å ha mye mer sånne spiselige kandidater. Og så er vi, jeg tror motreaksjonen til dette her blir ekstremt sterk, og neste gang så blir det mye mer sånn kjedelig standard tilbake. Det blir jo også demokraterne å fjerne noen av sine superdelegater på grunn av de kontroversene som skjedde på deres side. Så der blir det kanskje større sjanser at vi får inn noen som er mer interessant enn en Hillary Clinton eller noen av deres mer standardkandidater. Og nå har også republikanerne blitt ganske sånn advart av det som skjedde. Det har skjedd på demokratisk side 2 valgkamper på rad nå, at differensen mellom ibundede delegater var mindre enn antall superdelegater, for eksempel. Så jeg tror kanskje at folket blir å kreve mindre partidominans fremover, i hvert fall på demokratisk side. På republikansk side så tror jeg eliten der er så nervøs at de vil prøve å gjøre hva som helst for å vinne neste gang.